og kom til Daniel. Simen, og i dag er det et avsnitt. Og hva er første ting vi skal ta opp? Det er at vi har søkt om å bli med i zonen. Og det, vi håper vi kommer inn. Det hadde vært utrolig fett å lage en zonevideo her. Da kommer vi til å... Vi kommer til å være ganske mye offline, liksom off-kamera når vi skal spille på zonen. Fordi vi liker veldig godt å bygge ting. Og bygge ting med andre YouTuber, det er utrolig hyggelig. Vi håper det blir noe av. Vi gjør jo det. Ja, det håper jeg. Det blir bra. Kan si hva du skal med den tirsdag, da? Det kommer til å være giveaway på den tirsdag her. På... Så denne her har jeg hatt på. Den kommer til å være giveaway på hans egen kanal. Det kommer til å legge beskrivelsen, ikke sant? Ja. Så da kan du se den videoen etter dere har sett den videoen her. Ja. Se ferdig den videoen her først, da. Ja. Og så skal vi åpne post på slutten. Det kommer til å gjøre hver eneste Dalsnytt-episode, så få med deg Dalsnytt hver eneste fredag. Det blir skikkelig bra. Hvis det kommer post, da, så gjerne send post til oss. Det er viktig at dere gjør. Det har vært veldig kult. I dag kommer det bare til å være én ting, for vi har bare fått én ting. Vi har fått to post, og vi håper at vi kommer til å få ganske mye mer, altså. For det har vært kult, så da legger vi den til side og snakker om de andre vi skal snakke om. Ja. Jeg kan da si at vi kommer til å lage en ny kanaltrailer på nytt. Fordi vi har fått nytt design på kanalen vår, så vi håper dere liker det. Gå på og se på forskjell på kanalen vår, så kan dere se forskjellen. Vi håper dere liker det, så ja. Da går vi til den siste ting. Og hva er det for noe? Det er at vi er i Nordic Screens, for det, dere som ikke vet det. Og det er helt utrolig kult. Ja, det er det. Det er veldig hyggelig å være i Nordic Screens. Ja. Vi håper vi får et fint samarbeid med, eller fint partnerskap, som det kanskje heter da. Så, men ja, jeg tror egentlig vi ikke har noe flere ting å si. Da åpner vi posten. Ja. Da kan du gjøre det, vet du. Hvis du viser foran kamera. Den er fra Tobias Kruse-Lervold. Den er fra en som heter Tobias. Ok. Ja, hva kan det være oppi her? Hvis jeg... Oi. Oi! Går det fint om vi ødelegger det? Jeg håper det, altså. Sorry. Vi skal sende den tilbake. Vi skal prøve på det. Hvis du vil ha noe sånn der... Ikke shoutout, men... hvis du vil ha autografen tilbake. Ok. Og så er det et kort. Et kort. Og så... Kanskje jeg kan vise det, siden du åpnet den? Oi! Det er Bean Boston! Det er Bean Boston, faktisk! Tusen takk! Da kommer vi til å lage en video at vi gjør det. For det blir litt lang video hvis vi skal gjøre det nå. Ja. Så da tar vi en egen video på det. Skal vi lese hva som står der? Jeg skal bare kaste den fra meg. Da blir det litt lyd. Sånn. Til Daniel Simen. Elsker deres YouTube-kanal. Aldri stopp med YouTube. Tusen takk. Ikke bry dere om at folk snakker stygt til dere. De er bare misunnelige på dere. Her har dere Bean Bustle. En morsom challenge. Og så leser jeg resten. Her står det. Kos dere. Bean Bustle går ut på at du tar en bønne og spiser den, så smaker det enten vondt eller godt. Lykke til. Fra Tobias Norsk Gaming. Så han heter Tobias, og kanalen hans heter Tobias Norsk Gaming. Så ta og sjekk ut kanalen, så det skal være noe greier i beskrivelsen. Tusen hjertelig takk! Vi skal prøve å få sendt autografer tilbake til deg, hvis du vil ha det. Ja, men da... Kanskje vi kan skrive autografene inni det? Her. Under der. Vi skal få til det, vet du, Tobias. Men ja, tusen takk for kortet og bildet og Bean Bustle. Ja. Vi håper dere kommer til å sende mer post, men ja, da tror jeg faktisk vi sier ha det for dagens Dalsnytt-episode. Ja. Så gjerne del mine vennene. Gi den en like, kommenter. Her er du abonnert på Dan Simen, så kan du gjerne gjøre noe og bli en del av Dalsen. Så ha det!